stikk med to fine kills. Det fire faktisk. Veldig godt spilt. Må få kills her på siden, klarer ikke å få noen enda, sprayer helt vilt, Kultik er der for å backa han. Kultik med tre kills, fire, og skal du få en ace til da. Ja! Får det. Bakken med to veldig fine kills. Dobbel Kobe av bakken. Wow, spray ned. Bakken, skal du få det siste killet? Ja. Archen er helt åpen her for Celeste, ser vi. Glem det. Archen er ikke åpen i det hele tatt. Creeping kan jo se gjennom smokes. Creeping fortsetter å spille solid og ta faktisk acen den runden. Creeping fortsetter om å få kitseren og Creeping får tre stykker. Og Force med to fine kits. Det Force som stepper opp, får fire kills i siste runde da.